Velkommen. Jeg har lyst til å vise frem Kolstad-garderoben for sesongen 2020. Og her har vi tenkt å vise dere hvordan vi har det i hverdagen. Og litt lover, regler og alle gøyer vi finner på. Så det er bare å bli med. I starten her nå så har vi garderobeområdet. Og her har vi selvfølgelig regler. Jakka, det skal henges her før du går inn i garderoben. Sko skal settes her før du går inn i garderoben. Hvis ikke, så vanker jeg selvfølgelig bot. Går vi lenger inn. Her har vi da den berømte linja. Ikke gå over den før du har tatt av deg ytterklær. Nå går jeg over, så nå får jeg sikkert bot, gutta. Det går bra. Den bidrar jeg med. Her har vi da det første vi går inn i og ser når vi er inne i garderoben. Og det er da postulatene og Kolstad-huset, ramphuset. Der er vi, har vi visse ord som vi skal da huske på å se hver dag og krige for på match da, for å ta poeng. Da ser vi jo også skapet mitt her. Jeg har jo vært så heldig å ta over skapet til en tidligere storspiller i Kolstad, William Aar, nummer 7. Jeg kan også vise dere inn. Her ser vi jo litt spartansk enda, har ikke fått alt utstyret. Og så her er Lars sitt, siden Lars har lånt alle skapet mitt. Så rotet er egentlig mest på høyre siden her. Kan jeg jo vise frem eksempler på hva guttene har å bidra med. Her ser du nummer 25. Da har du Simen Lyse. Du kan kanskje se forskjellen på guttene har liksom 2-3 par sko. Det er hold, trening, løping, håndball. Lyse da. Jeg vet ikke om vi klarer å telle engang, men her er jeg tipper 12 par. Og det er ikke billig. Ikke billig, for han er en litt sånn håndballsnob, som vi kaller det. Men det er bra. Han er en flink spiller. Kan vi gå lenger inn? Har vi litt sånn tilleggssaker til før trening. Litt yt, litt ny energy. Har vi igjen. Og det koster jo selvfølgelig penger. Ingenting er gratis i verden, og vi skal på en botkassetur. Og vi vil jo helst ikke på telttur i året. Vi skal til Malaga, eller Ibiza, eller noe sånt der. Her har du da det sagnomsuste kjøleskapet. Så det er mange som gleder seg til det her etter trening da. Og vi har jo både yt og sukkerfrie produkter. Litt Red Bull, kanskje for den som trenger en oppkvikker før trening. Så kommer det en joker her da, i en Rudolf og Nissens julebrus. Helt nydelig, jeg har ikke smakt den selv. Og det er jo selvfølgelig noen på laget som nyter de variantene mer enn andre da. Da har vi også et lite parti med rød cola her. Og da har vi da en liste. Der ser du. Dette er butikk, det er ikke noe veldedighet. Lars bidrar godt i omsetninga. Vestby bidrar godt i omsetninga. Jeg, helt på hjemme. Og så går vi nedover, da ser vi jo. Her kommer vi da til lounge-området. Som du ser har vi fått inn en sofa. Vi venter på nytt party med hjørnesofa her da. Og så har vi også en TV her, så det blir jo litt sånn multimediestasjon. Så da har vi egentlig kommet på enden av garderoben, så kan vi snakke litt om rutinene når vi dusjer. En del av garderoben vi nettopp har blitt kjent med guttene, fordi det er en stor og fin dusj med litt sånn avlukka, og det er litt sterilt, og vi er jo ikke så fan av det, men på grunn av tingenes tilstand med korona, så må vi gjøre det sånn at vi dusjer hver for oss. Men når ting normaliserer seg, og sånn ting har vært, så kommer vi jo til egentlig prikken over i garderoben. Og det er jo det handicap-toalettet her. Fordi etter en lang trening der vi er sliten og kanskje har fått slappe av litt her på benkene og tatt oss noe godt fra kjøleskapet, så går vi inn her. Da klær 7-8 mann seg naken, og står da, som sier litt tønne i garderoben her, og så dusjer vi. Dusjer vi her, sammen. Spyler hverandre litt, vasker gulvet litt sammen. Kose oss, veldig sosialt. Men, sånn som det er nå, så får vi dessverre ikke gjort det da. Så det gleder vi oss til.